Hei alle sammen. Dette er enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. I denne videoen viser vi hvordan du kan bytte bærearm på Volkswagen Golf 5 på egen hånd. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Løsne hjulfesteboltene. Fjern forhjulene. Bruk en kombinasjonsnøkkel nummer 18. Skru gule LED-feste til styrespinndelen. Bruk en pipe nummer 18. Skru av høyre armfeste. Bruk en pipe nummer 18. Skru av venstre armfeste. Bruk en pipe nummer 16. Skru av venstre armfeste. Fjern armen. Installer en ny kontrollarm i suspensjonen. Bruk en pipe nummer 18. Stram høyre armfeste. Bruk en pipe nummer 16. Stram venstre armfeste. Bruk en pipe nummer 18. Stram venstre armfeste. Sett gule leddet inn i styrespinndelen og fest med en ny mutter. Bruk en kombinasjonsnøkkel nummer 18. Stram gule leddfeste til styrespinndelen.
Bruk en pipe nummer 18. Stram høyre armfeste. Installer hjulet. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.